Hei og velkommen til dette webinaret. Mitt navn Tor Henrik Thorsen, og jeg skal da gi dere en markedsoppdatering i dag. Jeg tenkte før vi begynte at dere bare tar en titt på vår ansvarsfraskrivelse. Og nå når det gjort, så kan vi ta og se da på dagens agenda. Vi kommer til å starte med en kort makrogjennomgang. Da skal vi også prøve å gi et par eksempler på hvorfor Oslo Børs både kan være billig, eller i hvert fall fair priset, og hvorfor det dyrt. Vi kommer også til å gå inn på noen aktuelle temaer eller problemstillinger som vi ser en del på om dagen, og så tar vi en kort fondsoppdatering på Fondsfinans Norge til slutt. Tenkte bare før vi starter å gi en liten kort kommentar til valget. Det ble jo, som de aller fleste har fått med seg, et regjeringsskifte med en sannsynlig koalisjon av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti. I utgangspunktet så tror ikke vi dette kommer til å få noen store påvirkninger på rammevilkårene for norske bedrifter. Man må nok forvente et noe høyere skattenivå, men utover det så tror vi ting kommer til å bli noenlunde likt, sånn som det har vært de siste 8 årene under borgerlig regjering. Vi kommer til å komme tilbake med litt mer utfyllende kommentar selvfølgelig på valget og implikasjoner rundt det i vår markedsrapport for september, som da kommer i starten av oktober måned. Men det ikke det vi skal snakke om nå. Vi skal ta og snakke om makroøkonomi. Vi hopper rett til denne sliden her og ser da at det internasjonale pengefondet og deres BNP-forventninger til verden i år ganske sterke. Hvis vi ser da i denne blå firkanten til venstre på sliden, så ser vi altså at forventningene til BNP-vekst i verden i år på hele 6%. Vi kan også se da at den sterkeste veksten skal være i USA og Emerging and Developing Asia. Laveste veksten, den ser vi da i Afrika og Midtøsten og Europa. Hvis vi da ser på fjoråret, så ser vi at BNP-veksten i verden i fjor var på minus 3,2%. Og det jo egentlig ganske bra med tanke på at vi stengte ned store deler av samfunnet våre i flere måneder gjennom koronapandemien i fjor. Og noe av grunnen til at det gikk såpass bra, som altså bare minus 3,2% nedgang, det at sentralbankene har stimulert kraftig og gjør det fortsatt. Her har vi lånt en plansje fra Kepler-Chevreux som prøver å illustrere da hvor mye USA har brukt av da penge- og finanspolitiske virkemidler for å stimulere økonomien i forbindelse med koronapandemien. Og på venstre siden så ser vi da altså hvor store stimulanser man har tilført økonomien målt i prosent av BNP. Og vi ser da altså at i fjor så stimulerte man da med et beløp størrelsesorden 30% av det amerikanske bruttonasjonalproduktet, mens i år har blitt tilført økonomien ca. 20% av bruttonasjonalproduktet. Ser vi da på høyre siden så ser vi dette i absolutte størrelser, og da ser vi altså at man tilførte ca. 6 billioner dollar i fjor, og nærmere 5 billioner dollar i finans- og pengepolitiske stimulanser i år også. Tilsammen så blir dette altså da over 11 billioner dollar, eller veldig rundt regnet 10 norske oljefond som har blitt puttet inn i økonomien for å få oss gjennom koronapandemien og få på en måte økonomien tilbake igjen. Og det har man forsovet også klart. Hvis vi da ser for eksempel på inflasjonen, så den nå høy, men forbigående som jeg skriver øverst her, og det kommer jeg litt tilbake til med et par slider. Hvis vi bare ser på venstresiden her, her ser vi altså amerikansk konsumprisindeks år over år, og da endringen i prosent. Ser vi på venstresiden så ser vi at før koronapandemien så hadde vi da en inflasjon på et sted mellom 1,7 og 2,5%. Så falt selvfølgelig inflasjonen en del under de første nedstengningene da på vårparten og sommeren i fjor. Før vi nå i år har da fått et kraftig oppsving i inflasjonen og nå på 55,5% de siste 4 månedene. Og tar vi da høyde for det veldig lave rentenivået som vi har, så den reelle inflasjonen ekstremt høy. Vi ser også at arbeidsledigheten den på vei ned. Dette amerikanske arbeidsledighetstall. Vi ser at de lå på rundt 3,5-4% før koronapandemien. Selvfølgelig en voldsom oppsving, helt opp i 15% da under de verste månedene med nedstengning i fjor våres. Før det da sakte men sikkert har falt måned for måned og nå nede på 5,2 i forrige måned. Og dette bør vi på en måte forvente at disse tallene skal fortsette å falle da utover høsten. Så det klart da at med en høy økonomisk vekst i verden, med en høy inflasjon,
med en arbeidsledighet på vei ned og med store stimulansepakker, så skulle vi også tro at rentenivået hadde vært ganske høyt. Derfor er det ganske overraskende når vi ser på den amerikanske tiåringen, at den nå kun ligger på 1,3%, som vi ser da helt til høyre på grafen her. Før koronapandemien startet, så lå vi da på sånn 1,62%. Så ser du at vi falt ganske kraftig, helt ned 0,5% i fjor sommer, før vi da fikk et lite renterally på starten av året i år, med en oppgang som gjorde at vi endte opp på helt opp på 1,7%. Men som sagt, så har da altså rentemarkedet snudd litt, og ting har da altså falt, eller renten har da altså falt de siste 3-4 månedene, og er nå nede på 1,3%. Da er litt overraskende sagt dette med inflasjon, at vi har høy inflasjon og lav rente. Det på en måte betyr at rentemarkedet ser da noe som gjør at man ønsker å holde renten lav. Og det igjen er da en grunn til at vi tror at denne inflasjonen er forbigående. Hvis vi hadde trodd at inflasjonen skulle holde seg på 5% langsiktig, så ville også rentenivået vært mye høyere. Vi kommer også litt tilbake til dette med renter på et par plansjer senere. Det vi bare kan da huske på er altså at rentene steg fram til mars-april, før det da har falt til september. Noe av det rentemarkedet sannsynligvis ser her, det er at økningen i veksten i økonomien, den begynner nå å bli avtagende, altså den avleverte begynner nå å avta. Her ser vi da Citi sin globale overraskelsesindeks. Når den blå streken er over null, så betyr det at de økonomiske, eller unnskyld, makroøkonomiske nøkkeltallene som den indeksen måler, at de kommer inn bedre enn forventet. Er den under den svarte streken, så betyr det at de kommer inn dårligere enn forventet. Og det vi ser er at før koronapandemien, så lå vi da, altså hvis vi ser helt til venstre på denne plansjen, så ser vi da altså at disse makroøkonomiske nøkkeltallene, de var noe svake. Vi ser at de lå litt og vaket rundt null eller under null. Så fikk vi selvfølgelig en veldig nedgang under den verste delen av koronapandemien i fjor våres. Men etter det så har egentlig de makroøkonomiske pilene pekt oppover. Stort sett de fleste nøkkeltall har kommet inn bedre enn forventet. Men så ser vi her på tidlig sommer, sen høst her, mai-juni i år, at ting begynte å snu. Hvis jeg ser helt til høyre her, så begynte altså denne grafen å falle ganske kraftig og er nå under null. Og det betyr altså at snittet av disse makroøkonomiske indikatorene, de kommer nå inn dårligere enn forventet. Og det er nok også noe av grunnen til at renten er såpass lav som det den er. Men det er klart at med da lave renter og mye stimulanser og relativt god vekst i verden i år, så har vi fått en god avkastning i aksjemarkedene i år, som vi da ser på disse grafene her. Her har vi da også listet opp en rekke forskjellige indekser. Vi ser da av den turkise linjen at det er den nordiske indeksen som har gjort det best i år, med et par og 20% avkastning. Alt det her er målt av norske kroner. Tett etterfulgt da av USA og S&P 500, som har levert ca. 20% avkastning i år. Så ser vi da at verdensindeksen, Oslo Børs og Europa følger noen prosentpoeng bak det igjen, mens emerging markets har gjort det svagt med kun 2,5% oppgang i år. Det store spørsmålet er selvfølgelig da med et såpass godt aksjemarked som vi hadde i fjor, og da med et relativt godt aksjemarked også i år, altså 16% opp på Oslo Børs. Er det mer å gå på, eller er Oslo Børs nå for dyr? Da har vi lånt to grafer fra ABG Sundal Collier. Den første, der har man da prøvd å regne seg fram til en teoretisk verdi på Oslo Børs, gitt da egenkapitalavkastningen til selskapene. Og når man da tar høyde for det lave rentenivået, altså bruker en 10 års swap-rente og legger på en risikopremie der på 4,5%, så kommer man fram til at den teoretiske verdien på Oslo Børs er på 1300 poeng. Oslo Børs den står i dag i 1150 poeng, så det betyr at man har en oppside her på en 10-15%. Og vi ser også historisk at denne teoretiske tilnærmingen, den har stemt, som er da den brune linjen, har stemt ganske bra overens med den blå linjen, som er den faktiske utviklingen på Oslo Børs. Så hvis man da tar høyde for den lave renten, så kan man egentlig argumentere for at Oslo Børs har mer å gå på. Hvis vi derimot ser bort fra rentene, og egentlig ser da mer på prisingen i forhold til den bokførte verdiene som er i selskapene, så er Oslo Børs høyt priset. Og igjen, dette er en annen plansje vi lånt da fra ABG Sundal Collier. Den turkise linjen den viser da så pris i forhold til bokført verdi i selskapene på Oslo Børs. Historisk, helt bak til 1983, så har vi nesten 40 års historikk.
Og så har man da laget noen bånd. Et bånd er da hvor pris bok er 1,3, som er da den laveste av de to blå linjene, mens det øverste båndet det er da 2,1 på denne pris bok multiplen. Og vi ser at Oslo Børs stort sett handlet innenfor dette intervallet. 1,3 til 2,1. Vi har ikke nok vært utenfor noen ganger, men stort sett så har vi holdt oss innenfor dette intervallet her de siste 40 årene. Og det har altså vært lurt å kjøpe Oslo Børs når prisbok har vært på 1,3, mens det har vært fornuftig historisk å selge når prisbok har vært på 2,1. Og ser vi da høyre på grafen her, så ser vi at den turkise linjen den er nå oppe og toucher på 2,1-båndet, altså Oslo Børs er nå priset til 2,1 ganger bokverdiene. Historisk har man fått 1% avkastning de neste 12 månedene hvis man har investert når Oslo Børs har priset på disse nivåene her. Og så kan man selvfølgelig argumentere for at Oslo Børs fortjener en noe høyere pris bok nå enn tidligere, fordi vi har mindre råvareeksponering og mer teknologi- og helseaksjer, men det blir en litt annen diskusjon. Hvis man på en måte ser på de litt historiske, eller ser på historikken her i hvert fall, så kan det være fornuftig å selge Oslo Børs da på disse nivåene. Så jeg vet ikke om det er så mye klokere av dette her, men det er litt sånn på den ene siden så er det positivt, på den andre siden litt negativt. Vi har jo egentlig syntes at aksjemarkedene og Oslo Børs har vært dyrt lenge, men det er jo da dette med store stimulanser og selvfølgelig det lave rentenivå som gjør at vi for så vidt tror at vi kan ha mer å gå på også nå utover høsten, selv om da dette prisboknivået er noe høyt. Det var det jeg tenkte vi skulle ta på makroøkonomi og for så vidt da aksjemarkedet. Nå tenkte jeg vi skulle gå over og snakke om noen aktuelle temaer eller problemstillinger som vi følger med på om dagen. Og det første vi kan se på, det er jo da selvfølgelig covid-19. Vi hadde kanskje trodd vi skulle vært ferdige med dette her nå når vi kom tilbake fra sommerferien. Slik er det dessverre ikke. Denne sliden er kalt en delta-advarsel fra Israel, og da snakker vi selvfølgelig om koronavirusets delta-variant som nå feier over Europa og USA. Den grafen her den viser altså sykehusinnleggelser i Israel, og som vi ser så er de på vei opp, hvis vi ser helt til høyre på grafen her, men er på fortsatt lavere nivåer enn hva det var tidlig i våres, og også da i fjor høst. Grunnen til at vi velger å se på israelske data er at de var tidlig ute med å vaksinere store deler av befolkningen, og man får også relativt god data fra Israel, så det er veldig greit å se på hva som sannsynligvis kommer til å treffe oss, og som for så vidt har treffet oss. Vi ser også at smittetallene i Norge er på vei oppover. Men i hvert fall i Israel nå så er smittetallene på de høyeste nivåene siden pandemien startet, så altså høyere enn noen gang. Og det som er litt skremmende, det er det som står på midten av disse tre punktene her, det er at nær 60% av de som blir lagt inn på sykehus, de er fullvaksinerte. Da skal vi huske på at Israel de har brukt mye Pfizer og BioNTech-vaksinen, og det virker som at den har en noe dårligere beskyttelsesgrad mot deltaviruset enn hva for eksempel Moderna-vaksinen har. Vi følger med på dette her. Vi ser ikke noen risiko for store nedstengninger i samfunnet sånn som ting er nå. Til det så er dødstallene foreløpig for lave, men også disse er litt på vei opp, så vi skal følge med på dette her utover høsten. Så skal vi ta og snakke veldig kort om verdi i forhold til vekst. Og dette har litt å gjøre med det rentebildet som jeg viser i sted, hvis dere husker. Altså rentene steg egentlig da frem til sånn april-mai i fjor, før de da har falt noe tilbake. Og det samsvarer veldig godt med det bildet vi også ser i aksjemarkedet. Her har vi da på den blå linjen tatt altså verdens verdiindeks, og den turkise linjen det er da verdens vekstindeks. Og som vi ser så gjorde verdiindeksen det langt bedre på starten av året, frem da til april-mai måned, med 14% avkastning mot kun 1% avkastning for vekstindeksen. Så altså 13% poeng mer avkastning i denne perioden da frem til mai måned. Men med fallende renter så har da altså vekstaksjer igjen gjort det bedre enn verdi, og tatt igjen og gått forbi. Så mer avkastning da for vekstaksjer da i løpet av denne siste 4-månedersperioden har vært da på en sånn 13-14% poeng, og det er ganske mye. Så det er store endringer, kan vi si, da, eller hvordan egentlig avkastningen har kommet i år, når vi ser på dette verdi mot vekstbildet. Grunnen til at jeg nevner dette her, det er at med vår forvaltningsmetodikk så liker vi å kunne regne hjem fremtidige kontantstrømmer og sammenligne det med dagens prising, og da havner vi ofte med en tilt mot verdiaksjer.
Så dette vi kommer tilbake til litt senere når vi ser på avkastningen til fondet i år, men dette bildet det samsvarer også veldig godt da med avkastningen til Fondsfinans Norge i år. Hvis vi da ser på store mot små selskaper, så har det også her vært store variasjoner i år. Vi ser da at med litt stigende renter på starten av året, så gikk småselskapene relativt godt. Nesten 13% avkastning når vi gikk inn i mars måned, mot kun 5% for de store selskapene. Så har det snudd litt, så med fallende renter, så antar vi da at en del penger som normalt sett skulle gått inn i renter, de har heller nå da gått inn i aksjer for å få en OK avkastning, og da har man tendert til å kjøpe store, trygge aksjer, gjerne med høyt utbytte og så videre, som har gjort da at de store selskapene har fått et skal vi kalle det, et rally da på bekostning av småselskapene. Og da ser vi også at fra at da småselskapene hadde levert en avkastning på en 8 prosentpoeng mer enn de store selskapene i mars måned, så har nå de store selskapene tatt igjen og gått forbi småselskapene. Så også her har det vært store variasjoner i år, sannsynligvis som en indirekte konsekvens da av rentenedgangen. Vi går bort fra verdivekst og små mot store selskaper, og så ser vi på en annen interessant ting som vi har lagt merke til nå spesielt i Q2, og det er at det er ekstremt høye forventninger til selskapene. Her har vi fått litt tallmateriale fra DNB, som da har sett på nordiske selskaper og hvordan de har gjort det i forhold til forventningene til analytikerne. Og hvis vi ser på de blå søylene, så viser det da når selskapene har gjort det bedre enn forventet. De turkise viser når man har gjort det som forventet, og de brune viser når man har gjort det dårligere enn forventet. Hvis vi starter helt på venstresiden, så ser vi altså da at på inntektssiden så har over 50% av selskapene, eller rundt 50% av selskapene, levert bedre enn forventet. Ser vi da på EBIT, så er det hele 60% som har levert bedre enn forventet, mens da på EPS, eller inntekt per aksje, så er det ca. 50% der som har levert som forventet. Men se på ordreinngangen, order intake som det står her. 80% av selskapene har levert bedre enn forventet på ordreinntak. Og hvis vi på en måte hadde sett dette bildet med at ca. 50% av selskapene leverer da bedre enn forventet, tar man med de som har levert som forventet, så er tallet mellom 70 og 80, og at hele 93% har levert da bedre eller som forventet på ordreinntak, så skulle vi også tro at avkastningen hadde vært relativt god på den dagen man la fram tallene. Og det er det vi ser helt til høyre her, hvor vi ser at kun 44% av selskapene leverte bedre avkastning enn indeks den dagen man la frem tallene, mens hele 48% leverte en dårligere relativ avkastning mot indeks. Og det på en måte prøver det tilsier at forventningene blant investorene er noe høyere enn analytikerne. Og det er ikke så ofte vi ser, og det har gjort at vi har fått en del litt rare bevegelser da i aksjen når de har lagt fram tall. Så vi ser litt nå utover i Q3 og når vi også nå kommer inn i 2022 og skal få tall for 2021, hvordan det da vil se ut, men det er en interessant observasjon i hvert fall som har gjort at det har vært litt vanskeligere de dagene hvor selskapene har kommet med tall enn hva det har vært tidligere. Så er det litt mer lange linjene og hvordan koronapandemien har fremskyndet endringer og at mange selskapsmodeller nå er i endring. Hvis vi da starter med å se på digitaliserte tjenester, så kan jeg ta et raskt eksempel fra min sommerferie, hvor jeg ble stukket av en jordveps, og foten min hovnet opp. Da tok jeg et bilde av foten med mobilkamera, sendte det inn på en sånn chattetjeneste som Volvat har, chattet frem og tilbake med lege der i noen minutter, og så fikk jeg da en resept på et preparat som jeg kunne gå og hente på det lokale apoteket på hytta. Veldig mye mer effektivt enn om jeg måtte ha dratt inn til et eller annet slags legekontor eller en legevakt eller noe sånt nå. Vi ser det også når vi går på restauranter om dagen. Du skanner gjerne en QR-kode og så bestiller du og betaler i en app i stedet for at det skal komme noen til bord og ta bestillingen. Og en del av disse endringene som nå har skjedd på den biten her, det kommer man selvfølgelig til å, man kommer til å gå noe tilbake, men vi går ikke tilbake igjen 100% til sånn som det var før korona. Så veldig mange av disse endringene har kommet for å bli. Og også spesielt da innenfor digitalisert handel, altså dette med å bestille på nett, det er noe som absolutt har kommet for å bli, og det var jo en trend som var i gang også før korona. Men vi ser jo nå da under korona at det bare har blitt forsterket. De aller fleste har nok prøvd både å bestille matvarer og teknologiske duppeditter eller klær over nett i løpet av det siste halvannet året.
Vareproduksjon blir digitalisert og robotisert. Vi ser det spesielt godt i en del utviklingsland. I for eksempel Kina så ser man at robotiseringsgraden har gått opp kraftig de siste 2 årene. Fra 150 000 roboter for et par år siden til over 300 000 roboter på kinesiske fabrikker nå. Og vi ser også at det er en endring i fysiske arbeidsplasser. Veldig mange legger nå opp til at man skal jobbe flere dager i uken hjemmefra. Det legges også opp til at det er muligheter for å leie seg inn på sånne, skal vi kalle det, felleskontorer forskjellige andre steder, slik at man ikke nødvendigvis trenger da å komme inn til Oslo for eksempel for å dra på jobben. Så dette blir så interessant å følge med på hvordan det kommer til å påvirke da kontormarkedet, spesielt i de store byene, og eventuelt hvordan noen bedrifter da kanskje ser det som mer hensiktsmessig å kunne flytte ut av byene når man ikke trenger å være så sentralt lokalisert lenger. Og det siste er dette med finansielle tjenester som blir digitalisert. Det er jo noe som for så vidt var en trend også før korona, men som kanskje har blitt forsterket også videre gjennom pandemien. Så da har vi gått gjennom noen aktuelle problemstillinger eller temaer som vi tenker en del på om dagen. Jeg tenkte vi skulle bruke de siste minuttene til å gi en kort fondsoppdatering på Fondsfinans Norge. Avkastning siden oppstart har vært veldig god. Metodikken vår, som vi fortsatt bruker, den har fungert nå de siste 18 årene. Fondene har levert altså en meravkastning på 2 prosentpoeng mot indeks. Og som vi da ser, så har det gitt en avkastning på nesten 1400% mot da litt over 900 for indeksen i denne 18-årsperioden. Fondet har levert positiv avkastning i 15 av 18 år. Og siden jeg da tok over forvalteransvaret i juni i fjor, så har vi levert en meravkastning på ca. 4 prosentpoeng mot indeksen. Hvis vi da ser på avkastningen i år, så har vi levert ca. På nivå med indeksen så langt. Vi er den blå linjen, altså fondet er den blå linjen, og så er indeksen den rød, og så har vi da snittet av konkurrentene i turkis. Og som vi ser så hadde vi en veldig bra start på året. Vi var godt foran indeks, godt foran konkurrentene. Tilbake da til dette vi snakket om i stad med verdi mot vekst og dette små mot store selskaper, så gjorde vi det også bedre når verdiaksjer gjorde det bra. Men som dere ser så har vi hatt da en ganske flat utvikling sånn mai-juni, mens indeksen da har steget og tatt oss igjen sånn at vi nå er ganske likt. Og dette samsvarer også veldig bra da med det bildet jeg snakket om i stad på verdivekstgrafen. Vi har jo tro på at rentene skal raskere opp enn det som ligger inne i en del estimater. Og hvis det blir tilfelle, så tror vi igjen da at verdi kommer til å gjøre det bedre enn vekstaksjer, og da vil også fondet gjøre det sannsynligvis i hvert fall bedre enn indeksen. Dette med bærekraft og ESG, det er viktig for oss. Det er en naturlig og inkorporert del av måten vi jobber på. Nytt av året er at vi har inngått et samarbeid med Sustainalytics gjennom Morningstar, så nå får vi da oss en full ESG-screen på alle våre fond. Jeg har tatt med 2 plansjer her bare for å vise hvordan fondene ser ut i forhold til da indeks og snittet av konkurrentene. Og hvis vi ser da på ESG-risikoen i fondet, så er den da lavere enn hva indeksen er. Og så ser vi at vi er litt over da det som er sammenligningsgrunnlaget her, som er denne Europe Equity Mid Small Cap. Det er naturlig at vi er noe høyere enn det, all den tid en del europeiske fond ikke har så mye oljeeksponering som det vi da har gjerne i Norge. Når det gjelder karbonrisiko, så er vi også der under indeks og under snittet av konkurrentene. Når det gjelder taksonomien, så er jo foreløpig ting litt usikkert. Vi kommer selvfølgelig til å rapportere i henhold til EUs taksonomi og de gjeldende bransjestandarder som kommer til å bli innført. Så tenkte jeg vi da skulle se raskt på litt hva vi har gjort i år av endringer i fondet. Vi skal ikke gå gjennom alle posisjonene her, men det dere ser da i den blå firkanten på minussiden, det er da posisjoner vi har solgt oss ut av i år. Mens på den hvite plussfirkanten så er det ting eller posisjoner vi da har, eller selskaper vi har lagt til porteføljen i år. Så vi kan da starte med å nevne for eksempel AF-gruppen, et selskap som har vist over mange år at de klarer å få mye bedre marginer enn mange av konkurrentene sine. Og vi har også stor tro på at infrastruktur kommer til å bli viktig i fremtiden, og da er AF-gruppen et godt valg sånn sett. Dere kan også se at vi har solgt oss ut av en del vekstaksjer med Volue, Agilyx og Nordic Semiconductor. Vi har også solgt oss ut av en del råvarer med Hydro,
Stora Enso og Borregaard. Som dere ser av plussiden, så har vi lagt eller tatt en posisjon i Norske Skog. Vi synes det interessant med denne overgangen fra å produsere avispapir til å gå over nå og produsere mer for, skal vi kalle det, papp eller packaging, som man da bruker når vi bestiller varer på nett, for eksempel, og mener at det en interessant nisje for Norske Skog. Elopak et selskap, en børsnotering, før sommeren, som vi var med på. Selskapet produserer jo melke- og juskartonger, blant annet. Litt sånn kjedelig og trevest business, men ganske, ganske steady. Og vi tror også at det muligheter for en del vekst her, når man nå går over til å produsere mer juskartonger, hvor marginen noe høyere. Dere ser kanskje også at vi har solgt oss ut av Sampo-gruppen og tatt inn Trygg. Sampo jo største eier i If skadeforsikring. Så vi har også solgt oss ut av If og inn i Danske Trygg. Og begge disse to ser vi på som billigere alternativer for å få skadeforsikringseksponering enn gjensidige. Vi var investert i S-banken, men solgte oss ut av den når DNB kom med sitt bud på selskapet. Og så kan vi avslutningsvis bare si at vi også da har investert i Orkla, som har kommet kraftig ned. Dette en litt skuffende Q2-presentasjon, men hvor vi mener at det gode muligheter for en OK-utvikling uten alt for stor nedsiderisiko. Og vi har også investert da i serviceselskapet Frøy, som et serviceselskap inn mot laksesektoren, som både da frakter fôr, de har brønnbåter, og de gjør også en del service på merdene til oppdrettsselskapene. Dette på en måte en måte å kunne spille laksesektoren på, uten å få direkte eksponering mot lakseprisen. Porteføljen den ser da også slik ut nå. Vi har ca. 25% mot finanssektoren. Da skal vi merke oss at Aker i denne sammenheng lagt inn under finans, så den rene bank- og forsikringseksponeringen den på rett under 20%. Det en liten overvekt sammenlignet med indeksen. Ser vi på energi, så har vi ca. 13% da mot energisektoren. Det omtrent som indeks. Når det gjelder telekommunikasjon, så har vi ca. 13% der i Telenor og Schibsted. Det en liten undervekt i forhold til indeksen. Og så har vi en del industriaksjer, ca. 13%. Jeg nevnte AF-gruppen og Frøy, og også Kongsberg-gruppen aksjer vi har valgt å investere i der. Vi har en liten undervekt mot materialer. Der har vi valgt å ha Norske Skog, som vi snakket litt om i stad, og også Yara, som en stor posisjon i fondet. Og så har vi 16% da mot det vi kaller defensivt konsum, og det da primært oppdrettsaksjer innen da for lakseoppdrett da med, som dere ser på topp 10-listen til høyre her, Mowi, SalMar og Austevoll da som de største posisjonene. Topp 10, vi har jo da Equinor, Telenor, Storebrand på topp her. Dere ser at det mye finans med DNB og Sparebank 1 Markets da på topp 10-listen sammen med da Storebrand. Og da disse tre oppdrettsselskapene som jeg nevnte, Mowi, Austevoll og SalMar innenfor for fiskeoppdrett. Så for å oppsummere, vi snakket veldig kort om litt makroøkonomi. Det ser for så vidt positivt ut. Vi har hatt mye stimulanser som har og lave renter som har på en måte drevet aksjemarkedet til veldig god avkastning i år. Vi tror at det kan fortsette. Gitt det lave rentenivået som så har vi tro på at man kan forsvare en høyere verdi på Oslo Børs. Vi så litt på de trender, der det jo spesielt en del av disse hvordan en del selskapsmodeller i endringer som interessant, som vi da må følge veldig nøye med på, og utfordre selvfølgelig selskapene på at de tar del i en del av disse skiftene, men selvfølgelig at ikke de investerer bare for å investere, men at de også får noe tilbake for de investeringene de gjør. Og så sist så gikk vi da gjennom Norgefondet, vi så litt på en del av de posisjonene som vi har gjort, og avkastningen som vi snakket om har jo vært relativt god, både historisk, men også da i det korte bildet. Det var det jeg tenkte å gå gjennom med dere i dag. Hvis det noen spørsmål, så det selvfølgelig bare å ta kontakt med oss, og så takker jeg så mye for oppmerksomheten. Takk skal dere ha.